Nå står vi borte på Åsane kulturhus. Her er ferd med å gå tomt for raspeballer. Hvem snakker jeg med? Nå snakker du med Pål, som er kjøkkensjef her på, i kantine på Åsane kulturhus. Hvordan går det med salg av raspeballer? I dag gikk det litt mer enn vi hadde forventet. Vi er tom nå snart. En time før vi stenger. Men sånn er det. Vi har sagt at vi skal selge til vi er tom, eller til fem. Så du kjøper de siste porsjonene? Du skal få de siste. Det er deg veldig lunt. Hvordan går det her borte med kjøkkenet? Går det greit? Eller? Jeg har jo vært her og spist noe og syns det har vært vanvittig god mat. Ja, det er kjekt å gjøre. Vi jobber jo oss gjennom denne koronatiden, sant? Og skal jo egentlig håpe å få inn litt åsabuer her. Som ikke nødvendigvis går hverken på skole eller jobber. Så det er alle jo hjertelig velkommen inn. Og nå begynner det å komme litt og litt. Det er mange hyggelige pensjonister som har begynt å oppdage oss. Så håper vi at flere tar turen innom mellom handling og andre ting. Vi er åpen hver dag. Er det takeaway på dette her? Du kan ta takeaway. Vi fikser det. Ja. Og du kan ta takeaway på varmlunsj. Vi har en sånn varmlunsj hver dag som er en ny varmlunsj. Ny varmrett. Så vi skifter hver eneste dag. Hva er det som kjennetegner kjøkkenet vårt? Det var så jeg fikk noe vegansk greier som var bare himmelsk å spise på samlingen vår her. Kjennetegner egentlig at vi prøver å lage 99% fra grunn av. At du egentlig skal føle at du har vært litt på en vanlig restaurant, samtidig som det er faktisk en kantine. Og så varierer vi litt med fisk, gjerne to ganger i uken nå fra havet. Tar vi gjerne en veganrett en gang i uken, og så er det litt variert kjøtt resten. Så, ja. Ikke noe sånn konseptuelt utenom at vi prøver å lage alt så godt som mulig fra grunn av. Jeg gleder meg til å prøve dette her, og så ønsker du selvfølgelig alle velkommen bort her. Alle velkommen, når som helst. Fra klokken 10 om morgenen til foreløpig er vi åpen kantinen frem til 3. Mens kaffebaren den skal nå være åpen etter påske frem til 7. Og da får du litt enkle søtsaker, noe varme retter og masse påsmørt. Kan man si rett og slett at du er ikke en ekte åsabuer hvis ikke du var på kulturhus og spist mat? Det tror jeg, men det er helt riktig. Og så kan jeg smitte inn at vi har alle rettigheter, det er lov til å si, fra etter 4 av det, ikke i skoletiden, så klart. Så etter påske så kan du faktisk komme på en torsdag her og få deg noe som inneholder alle rettigheter. Jeg gleder meg til å prøve det. Takk for det. Ha det godt. Ha det bra.